Kong Magnus Lagabøtes landslov av 1274 er et storverk i europeisk rettshistorie. Lovboka var den tredje av bare fire riksdekkende lovbøker som ble gitt i Europa i mellomalderen. Landslova var videre ei av fire lovbøker som Magnus Lagabøte selv fikk laget på 1270-tallet. I tillegg til landslova laget han ei bylov, ei slags grunnlov og administrasjonslov kallet Hirdskrå, og ei islandsk lovbok kallet Jonsbok. Alle lovbøkene fikk en levetid på 350 år eller mer. Landslova ble først avløst i 1687 av Kristian den 5.s norske lov, mens Jonsbok fremdeles er gjeldende rett på Island. Landslova ble mye brukt. Det fanns rundt 1350, omtrent ett manuskript av landslova per 1150 innbyggere i det norske riket. Og av bevarte mellomalderbrev ser vi at den ble brukt. Viktigast er at landslova omdannet det norske samfunnet, etablerte lovgivningsmakt som et styringsinstrument, ga de svakeste samfunnsgruppene retta og la grunnlaget for en norsk statsmakt og en norsk identitet som er gjenkjennelig selv i dag. Av de 39 bevarte manuskripto er det ingen som er så vakre og påkosta som da vi finner i Codex Hardenbergianus. Codex Hardenbergianus er en sammenbinding av ulike lovtekster, der landslova er den største og viktigste. De fleste lovtekstene er skrevne på norrønt eller på gammelnorsk, av ulike skrivere på første halvdel av 1300-tallet til første halvdel av 1500-tallet. Dette er virkelig en perle i mellom norske mellomaldermanuskript. Dette er den første sida av det opphavlige landslovsmanuskriptet som vi i dag kaller Codex Hardenbergianus, og som trolig ble skrevet i Bergen rundt midten av 1300-tallet. Manuskriptet er ett av to landslovsmanuskript som er illuminert. Det vil si at de har tegninger som dette, som griper essensen i det som står i lovboka. Helt i begynnelsen av manuskriptet finner vi en fortale, der kong Magnus Lagabøte forklarer hvorfor han har laget en lovbok for hele Norge. Vi ser at rammene for illuminasjon er bokstaven M, som er første bokstaven i teksten «Magnus med Guds miskunn, Norges konunger». Kong Magnus gir lovboka til en mann, som godt kan være en lagmann på tinget. Vi ser at kongen gir lovboka med ei hånd, og med den andre hånda peker han oppover med pekefingeren. I slike mellomalderske illuminasjoner peker en alltid på den en handler sammen med. Så her ser vi at kong Magnus gir lovboka i samvirke med Gud. Videre ser vi at kongen seter på trono med kongeblå bakgrunn. Under den trono ser vi et svart fabeldyr i kampstilling. Det truende ved dyret blir understreket av den røde bakgrunnen. Men situasjonen er allikevel ikke farlig, fordi fabeldyret blir tukta av kongen som seter på trono og gir lovboka. Så ser vi at lagmannen står på et annet fabeldyr. Dette er kvitt og fredsomlig, og har samme kongeblå bakgrunn som kongen og lagmann. Det svarte fabeldyret representerer da kaos det norske riket vil være i, om en ikke har en lovgivende konge. Det hvite fabeldyret representerer den orden og fred i samfunnet som blir skapt gjennom lovgivning, og som løfter opp innbyggerne slik lagmann blir løftet opp for å ta imot lovboka. For å understreke dette ytterligere, har en teke hele sida i bruk. Øverst på sida finner en igjen det svarte fabeldyret. Det er nå plassert i ødemark i sammen med en ulv. Dette er det lovløse samfunnet. Nederst på sida finner vi igjen det hvite fabeldyret. Det er plassert i et fruktbart landskap sammen med en due. Dette er det lovregulerte samfunnet. Etter fortalen til landslova begynner selve lovboka med alle de omlag 1000 lovreglene, fordelt på ca. 220 kapittel. Det første en møter her er en illuminasjon som forklarer hvordan kongen har kompetanse og legitimitet til å gi lovbok. På 1200-tallet var det å gi lovbøker for å regulere et samfunn noe helt nytt. Landslova var den tredje riksdekkende lovboka i Europa, og den første som faktisk ble brukt. Derfor måtte det forklares hvordan kong Magnus Lagabøte kunne ta på seg å gi lovbok. Rammene for illuminasjon er bokstaven F. I den er Gud avbildet. Ut av Gud vekser det to sverd. Gud tek sverdo i hver sin hånd, og han skal gi de til de to personene som står under Gud
både bokstavlig og i overført betydning. Da er kongen og biskopen. Dette er derfor en framstilling av den såkalte tosverdslæro til kirkefaren Augustin ifra omtrent 400. Ifølge Augustin hadde Gud gitt kongen ett sverd, som han skulle styre den verdslige delen av riket med, og biskopen et annet sverd, som han skulle styre den åndelige delen av riket med. Kong Magnus Lagabøte kunne altså gi landslov, fordi han var Guds ombudsmann i riket sitt, og som det står forklart i teksten i landsloven. Men han kunne ikke gi regler om det åndelige. Da ble i staden gjort av erkebiskop Jon Raue, i det vi kaller for Jons kristenrett. Siste bolk i landsloven er tjuvbolken. Og i denne illuminasjonen overser en lagmann at en tjuv blir piska for tjuveri. Vi ser lagmann peke opp med pekefingeren. Det er for å understreke at straffen for tjuveri er i tråd med Guds vilje. Bak lagmann står det en mann med et sverd. Dette er symbolet for det sverdet Gud har gitt kongen for at han skal styre den verdslige delen av riket. Lagmann dømmer på kongen sine vegne, og derfor rent billedlig fått sverd av kongen som et tegn på den delegerte domsmakten. Da at lagmannen i en tjuverisak hentet kompetansen sin ifra kongen, og dømte slik at dommen var rett for Gud, var viktig å understreke. For tjuverisaker var helt ulikt behandlet i landsloven i forhold til eldre rett. For det første ble normalstraffen for tjuveri endret fra døden til høye bøter, men slik at den som ikke kunne betale, i staden ble piska og i noen anledninger brennmerka. Bare i unntakstilfelle var straffen for tjuveri døden etter landsloven. Slike kroppsstraffer som pisking og brennmerking var noe helt nytt, og en finner de bare brukt i samband med tjuveri. Selv om straffene høres brutale ut, var de altså generelt mildere enn de gamle straffene. For det andre var tjuveri med landsloven straffritt om den som stal svalt. Dette var en radikal forbedring av de fattige sin situasjon, fordi regelen indirekte innførte en almisseplikt. Den som ikke ga mat til de som svalt, måtte finne seg i at de tok den maten de trengte. Det var dette radikale brotet med eldre rett som gjorde at illuminasjonen måtte minne leseren på grunnlaget for den nye retten. Guds vilje og delegert domsmakt fra Gud via kongen. Landsloven var et resultat av et lovarbeid som trolig begynte rundt 1260. Dette ser vi av at kong Magnus Lagabøte regner far sin, kong Håkon den 4. Håkonsson, som medlovgiver, og han døde i 1263. Men det blir feil å se på landsloven som en sluttstein. Snarere, om vi skal holde oss til bygningsterminologien, så er det en grunnstein. Dette fordi landsloven etablerte lovgivning i Norge som et instrument til å regulere samfunnet med. Etter landsloven kom i 1274, holdt en fram å gi lover for å forklare landsloven sine regler bedre, eller fylle lovtomme rom, og for å erstatte landsloven med ny lov. Disse tilleggslovene til landsloven kaller vi for rettarbøte, og de ble gjerne skrevne inn på slutten i landslovsmanuskriptet. Dette er tilfellet i Codex Hardenbergianus. Litt enkelt kan vi si at 60% av manuskriptet består av landsloven, og 40% av rettarbøte og annen rett. På denne sida ser vi øverst ei rettarbot av kong Kristian 1. Ifra 1478. Nederst ser vi begynnelsen på Erik Magnusson, sønn til kong Magnus Lagabøte, si rettarbot ifra 1280. Da er den første store rettarbota som reparerte mangler ved landsloven. Den viktigste arven etter landsloven av 1274 er at rett skal være avgjørende og ikke makt. Et døme på at landsloven sin intensjon ble følgd i praksis har vi fra 1329. Da året setter lagmann Bård Petersson rett i Bergen, sammen med sine meddomsmenn i ei sak mot Olaf Karl ifra Hardanger. Matmor til Olaf Karl hadde dødd mens han førte ned over ei elv, og arvingene krov erstatning. Da hadde de rett på etter landsloven. En rett de hadde makt og kapital til å forfølge. Men det var tjenestegutten Olaf Karl som vant saken. Det betyr at det var rett og slett ikke makt som ble avgjørende for saksutfallet. At arvingene var mektigere enn tjenestedrengen, var ikke avgjørende. Ikke engang kongens makt var avgjørende,
For etter landsloven kunne dommerne vike ifra loven om den var for streng eller mild. Og i denne saken gjorde de det til fordel for en helt ubetydelig person. Nå vil alltid makt spille en rolle, og i en rettslig sammenheng. Men det er store gradsforskjeller. Landsloven er en del av en historisk arv som gjør at den i Norge i dag assosierer lov med positive ting. Folk assosierer ikke lov med maktmisbruk eller undertrykking, men med rett og frihet. Codex Hardenbergianus er det vakreste landslovsmanuskriptet, en perle mellom norske mellomaldermanuskript. Men det viktigste er likevel at den minner oss om den viktige historiske arven. At rett skal gå føre makt.